Jeg heter Andreas Wahl, og jeg er verdensmester. Og det er du også. Vi nordmenn er nemlig verdensmester i panting. Hvert år så panter vi 1 milliard bokser og flasker. Det betyr at 87% av flaskene og boksene som selges, blir panta og kommer tilbake igjen, så de kan bli til nye bokser og flasker. Noe av det unike ved det norske pantesystemet er at alle som selger drikkevarer er forpliktet til å ta imot pant. 15 000 utsalgssteder i Norge tar imot flasker og bokser, og det finnes 3700 sånne panteautomater rundt omkring. Det gjør det enkelt for alle å pante alt. Dette lille merket forteller deg at du får pengene tilbake. Men det er også et kvalitetsmerke. For å få lov til å bruke dette merket her, så stilles det strenge krav til produsentene. Om hva slags aluminium som er brukt, om plasten som brukes, om korken, om etiketten, ja til og med limet som brukes for å feste etiketten til flaska, må kunne gjenvinnes for å få lov til å pynte produktet sitt med denne lille firkanten av et smykke. Merket gir på mange måter boksen eller flaska evig liv, så lenge vi husker på å pante. Det er nemlig veldig stor forskjell på det å pante og det å kaste en boks eller en flaske i avfallet og la den brennes. Både for miljøet og for ressursutnyttelsen. Det er det vi skal se nærmere på i denne filmen. Panting starter gjerne med at du tar med deg tomme bokser og flasker hjemmefra når du skal på butikken, for å putte det inn i panteautomaten. Men det er ikke så mange som vet hva som skjer fra jeg slipper flaska eller boksen inn i automaten og til de ender opp tilbake igjen her i butikken. Men bli med inn på baksiden da, så skal jeg vise deg. Bak panteautomaten du møter i butikken, så står det nemlig en avansert maskin som ikke bare vet hvor mye du skal ha i pant, men også hva slags materiale det er du panter. Og dermed så kan den sortere allerede her på panterommet i ulike sekker og kasser. Under her er det en sekk med sammenpresset aluminiumsbokser. Så et eller annet sted her er også boksen min. Og her er en sekk med sammenpresset flasker, inkludert min. Fordelen med å presse det flatt er jo at det tar mye mindre plass. Altså, boksen veier like mye, men ved å presse sammen så kan vi bruke færre lastebiler på å frakte dette videre i systemet, og dermed også mindre CO2-utslipp. For all denne panten fra alle panterom i Norge sendes videre til Infinitum. Selskapet som drifter pantesystemet for bokser og flasker i Norge. Og likevel så eier ikke Infinitum en eneste lastebil. For det er nemlig sånn at halvparten av alle lastebiler som kjører på norske veier, de kjører mer eller mindre tomme. De har levert varene sine fra A til B, og nå er de på vei tilbake uten varer. Og det er denne ledige kapasiteten Infinitum utnytter. Så i stedet for at lastebilen kjører tom tilbake, så er det noen av de som tar med seg de store sekkene med brukt emballasje, og slipper de av på Infinitums anlegg på vei hjem. På den måten så bidrar så å si ikke Infinitum til økt trafikk på veiene, eller økte CO2-utslipp. Smart, ikke sant? Infinitum har tre ulike produksjonsanlegg i Norge. Det er Bjerkvik utenfor Narvik, så er det et utenfor Trondheim, og så er det dette på Heia i Fetsund. Anlegget bak meg har kapasitet til å ta imot 1 milliard bokser og flasker hvert år. Og mange av de sekkene vi så i stad med min boks og flaske kommer nettopp hit for en ny etappe på ferden mot evig liv. Det første som skjer er at sekkene med bokser og flasker fra panteautomatene tippes over på et transportbånd. Og båndene bak meg her, de kan ta imot 16 lastebillass i timen. Når de kommer inn, så åpnes sekkene opp, og så slippes det videre inn i et avansert sorteringssystem
som skiller aluminiumsbokser fra klare plastflasker og farga plastflasker. Så går boksene og flaskene inn i en trommel som sorterer ut plastkorker, etiketter og aluminiumsbiter som skal videre til materialgjenvinning. Boksene og flaskene fortsetter til denne buffersiloen som skal sørge for en jevn strøm ut på sorteringslinja. Og den buffersiloen her, den kan holde 30 tonn med bokser og flasker. Så er det en kraftig magnet som sorterer ut aluminiumsboksene, mens flaskene fortsetter for videre sortering. Boksene, de går til pressing, mens flaskene fortsetter i en optisk sorteringsmaskin som skiller mellom klare plastflasker og farga plastflasker. Grunnen til at vi skiller klare flasker og farga flasker fra hverandre, er fordi klare flasker kan bli til nye flasker, mens de farga flaskene blir til en plast med en blandingsfarge som vi bruker i andre produkter. Når alt er ferdig sortert, så samles aluminiumsbokser, klare flasker og farga flasker i beiler i bunter hver for seg. I en sånn plastbeil kan det være 11 000 flasker. I en sånn aluminiumsbeil så kan det være 22 000 aluminiumsbokser. Og et eller annet sted der inne så er boksen min. Og et eller annet sted der inne er flaska mi. Nå er alt ferdig sortert og klar for neste etappe. Herfra sendes nemlig alt videre til høyverdig materialgjenvinning. De klare flaskene de sendes til gjenvinningsanlegg i Sverige eller Tyskland. Den farga plasten sendes som oftest til Nederland. Og aluminiumsboksene de sendes til gjenvinning på Hydro sitt anlegg i Holmestrand. Bokser fra alle Infinitums anlegg i Norge kommer hit. Og denne bilen her skal ganske snart forvandles til nye produkter. Ovnene bak meg her, de holder over 800 grader. Og der inne så smeltes panteboksene om til flytende aluminium, som igjen kan støpes til aluminiumsbarrer, eller ingotter, som det heter på fagspråket. Og av de ingottene så kan ulike produsenter lage nye produkter. Alt fra stiger til leverposteiboksen du har på bordet, fra takrenner til stekepanner, og selvfølgelig nye aluminiumsbokser. Dette kan jo virke som utrolig mye styr for litt grann aluminium. Men det geniale med dette er jo at vi slipper å lage ny aluminium helt fra bånd av, og da sparer vi masse energi. Det å lage ny aluminium, det krever nemlig enorme energimengder. Bare det å lage én aluminiumsboks krever 1 kWh. Og det er like mye energi som du trenger for å lade mobiltelefonen din over 110 ganger. Nå er det ikke sånn at du kan lade mobiltelefonen din med en boks. Regnestykket går på energien som kreves for å lage aluminium første gang, sammenlignet med det å bruke panta gjenvunnet materiale. For når vi gjenvinner en panta boks til produksjonen av aluminium, så bruker vi bare 5% av energien. Vi sparer altså 95% av energien hvis vi bruker gjenvunnet, pantet aluminium, sammenlignet med det å lage den fra bånd av. Altså, vi kan lage aluminiumsbokser med 100% gjenvunnet materiale, men i dag så ligger det mer på sånn 40%, det vil si at nesten halvparten av denne boksen her er laget av panta bokser. Før aluminiumen forlater Holmestrand, så valses den flat, legges på rull og er klar for å bli til nye produkter, for eksempel aluminiumsbokser. Plastflaskene vi samler inn, de går videre til gjenvinningsanlegg i Tyskland eller i Sverige for videre foredling. Plast har ulike smeltetemperaturer og ulike egenskaper som gjør det viktig at vi ikke blander plastflasker med annen type plast. For plasten i flaskene har nemlig spesielt høy kvalitet. Så etter at plasten er sortert, så
vaskes den, den kvernes, tørkes, og så ender den opp som det her. Og disse plastplakene, de kan bli til nye plastprodukter. Alt fra møbler til klær, alt fra sko til PC-er, og selvfølgelig også nye plastflasker. Og det er disse preformsene, eller flaskeemnene, som produsentene kjøper inn, enten de skal fylle de med vann eller med brus. Og ikke så overraskende så er emnet som skal bli til en halv liter litt mindre enn emnet som skal bli til en halvannen liters flaske. Flaskeemnet varmes så opp sånn at plasten blir myk, og så blåses denne her opp inn i en form som gir produsentene akkurat de fasongene de måtte ønske. Så denne her skal ganske snart bli til en sånn, og denne her skal ganske snart bli til en sånn. I dag så består en plastflaske av ca. 20% gjenvunnet materiale. Det er fullt mulig å lage en flaske med 100%, men tester viser at den da blir litt grann gul. Og det ønsker ikke produsentene, fordi de tror at vi som forbrukere ikke vil ha det. Men å øke andelen noe, det må være mulig. Hvis vi panter 1 kilo plastflasker i stedet for å kaste det i søpla, så sparer vi energi tilsvarende 3 liter råolje. Hvis vi panter 1 kilo med brusbokser, så sparer vi 11 liter råolje. Og da kan du tenke deg, med alle de tonnene pant som Infinitum samler inn, hvor mange tonn råolje vi sparer. Ved å gjenvinne plast og aluminium, så reduserer vi altså både energibruken og CO2-utslippene dramatisk. Men selv om vi nordmenn er helt i verdenstoppen når det gjelder panting, så er det ikke alltid vi er like flinke. På farta, sånn som her for eksempel, med bare én boks. Hvert år så forsvinner 10% av alle flasker og bokser ut av pantesystemet. Det høres kanskje ikke så mye ut med 10%, men det utgjør 150 millioner bokser og flasker. 150 millioner flasker og bokser er vanskelig å se for seg, men det er nok til å fylle 2100 busser som disse her. En ting er at vi nordmenn da kaster 150 millioner kroner med pant rett i søpla, men kanskje enda verre er energien som skal til for å lage nye 150 millioner flasker og bokser. Det er nok energi det, til å drive 4500 norske husstander i et år. Men, tenker du kanskje, om jeg kaster bare denne ene boksen eller den ene flaska i søpla, er ikke så farlig. Den går ut til forbrenning og blir til varmeenergi. Jo, det stemmer i og for seg. Av de 150 millionene som ikke pantes, så ender 113 millioner opp i avfallsdunken sammen med annet avfall. Og det sendes til brenning på et forbrenningsanlegg, der energien som ligger i boksene og flaskene gjøres om til varmeenergi, som vi bruker til å varme opp boliger. Det er vel og bra. Men problemet med å brenne en flaske er at da utnytter vi energien som ligger i flaska bare én gang, og så er den borte. Og så må vi bruke ny energi på å lage en ny flaske fra bunnen av. Så det er veldig dårlig utnyttelse av energien som ligger i en flaske. Hvis du ønsker å lage 1000 plastflasker, så trenger du 36 kilo med plast. Hvis de 1000 flaskene så selges i butikken, kastes i søpla og ender opp i forbrenning, så må vi bruke nye 36 kilo for å lage nye 1000 plastflasker. Men hvis vi i stedet for panter flaskene, så klarer vi å ta i bruk ca. 90% av den panta plasten. Da trenger vi bare 3,6 kilo med ny plast inn i systemet for å lage nye 1000 plastflasker. Så det å pante er veldig mye mer effektivt enn det er å brenne og lage nye flasker fra bånn av. Det selges 25 000 tonn med panteflasker i Norge hvert år, og 8000 tonn med pantebokser. Og hvis vi panter de i stedet for å kaste de og brenne de, så sparer vi
200 000 tonn med CO2-utslipp. Det tilsvarer utslippet fra 150 000 bilerne. I tillegg så sparer vi 750 gigawatt-timer. Det er like mye som 1,2 Alta-kraftverk produserer i løpet av et helt år på å pante i stedet for å kaste. Det er mye energi. Alt dette er mulig, bare vi husker å pante de flaskene og boksene vi kjøper. Hvis det har dette merket, så er det en del av pantesystemet, og kan pantes på butikker, bensinstasjoner og kiosker over hele landet. Og når du panter, så blir boksen eller flaska en del av dette fantastiske systemet. Du sparer penger, men kanskje like viktig, vi sparer miljøet fordi vi utnytter energien som ligger i flaska. Og det er derfor vi sier at selv en tom boks eller flaske er full av energi. Panting er miljøhensyn i praksis. Vi både reduserer CO2-utslippene, og vi sparer enorme mengder energi, som ellers ville måtte brukes til å lage ny drikkevareemballasje. Vi er allerede verdens beste på panting. Men vi kan bli enda bedre. Alt du trenger å gjøre er å pante alt. Det har en verdi.